I 11 uker har vi fulgt dansebandet Topaz og Terje Møllers strid med hverdagskreftene i motbakker. Det har vært en skummel tid for bandet, men vi har invitert han hit med bandet. Rett og slett, her er Terje Møller. Ok, folkens. Er dere klar for Topaz? Ja, dette er altså bandet. Vi er kjempeglade for at NRK har fulgt oss med Dagsrevyen rundt omkring i disse månedene. Og vi har nå skrapet sammen det som er igjen av bandet, for å si det sånn. Samlet opp resten, så å si. Vi har mistet Matti på veien, riktig nok, men det er ingen som er... Ja, vi måtte ha blitt tom og roper vi. Da har vi det gående igjen. Vi har hatt nok tårer langs vår vei, vennen min. Vi har hatt nok tårer langs vår vei, vennen min. Du kan skrive hjem til moren din. Jeg tror det kan være egentlig en ny låt, egentlig. Ja. Nei, som jeg pleier å si, vi har hatt litt motgang også. Det har vært noen rykter om at jeg har vært litt skadet. Men der kan jeg bare dimentere alle midler. For... Det er jeg ikke. Ikke så vidt jeg husker, i hvert fall. Ja, dette kaller vi selvironi i bransjen. Nei, jeg kjenner mange skadet folk, så jeg har full respekt for det. Jeg kjenner en som er neger, jeg kjenner en som har blitt homofil, og en som er svenske. Sturla heter han. Sturla som spiller i Svenssons Bodvers-bandet som er på vei opp i Sverige. Nå er jeg litt usikker hvorfor jeg sa det, men... Hvis jeg er litt usikker, så er det kanskje fordi jeg er litt nervøs for å spille på Rikskanalen NRK, som vi takker for at de sender Borettslaget, ellers hadde ikke vi hatt noe å se på torsdagen. Ja. Det var kanskje ikke like god. Men vi har nå i hvert fall kommet oss hit vi er i dag, merkelig nok. Og vi har en del slagere som vi hadde lyst til å spille for dere, men vi har bare fått beskjed om å spille denne, nemlig vår Superhits... Josefine. Klokken var kvart kvart over oppe. Du kom med et bris og et smil. Du ville, og jeg bare måtte. Så rart at det ikke vart fyr. Jeg kysser dine store røde lepper, Josefine. Dine bryster, og da vet du jeg er din. En bølge av former og smak. Nå går jeg hvis ikke du kommer. Jeg danser her foran og bak. Jeg kysser dine store røde lepper, Josefin. Det smaker som en gammel ledelånd av flaske vin. Det blikk er stort og vårt. Ja, vi skal få det godt. Jeg klipper dine bryster, og da vet jeg er din. Jeg klipper dine bryster, og da vet jeg er din. Jeg klipper dine bryster, og da vet du jeg er din. Thank you. Tusen takk, som vi sier på norsk. Her blir det en liten pause fra Topaz.